Da vi vakna og fer opp, har vi den høylan der framme for oss med nekvon vel. Vi skal velge hva vi skal fære ui. Hva vi skal ete til morgenmat. Og om vi sykler eller genger i skolen. Nekva at vi gjør det henter uten at vi hukker som det smøtt vel. Det henter bare. Hvis du tog til dømes at du andar inn og ut mer enn 20.000 ferier på en øyne for deg, at hjertet du slår mer enn 100.000 ferier, og at egen er blunket om lag 20.000 ferier. Men så er andre vel, som ikke bare henter seg selv. Noen av de som vel om er løyden, men andre er større. Noen har tatt om vekken om nettene, men andre vel henter uten at vi så fratt som hokser om det. Og du er anker ut til å velne fire dere. Det kan være ordentlig godt. La sera, sera drobo. Nåker vel sera øynfølt, andre torsfølt. Gå og ring. Vel vi skal vi gjøre, og vel vi gjøre for andre. Vi velger viner og ahoa mal. Hette leie hittetter, og det er vi ikke er leie hittetter. Noen vel tydninger mye enn andre. Så tydninger mye at du kjenner deg i bøkene. Skal du lette andre velge fire med? Eller skal du velge selv? Vi fører opp og vi lette oss om. Da høyde kommer nye putene, har vi gjort i 30.000 vel. Alt og innom deg. Det ser han ikke. Du bedre er den ikke folk. Vi kunne hjelpe meg å takke deg og velge. Og med bæra tårer jeg spyrer.